hele kampen. Ja, nå ønsker vi vel møtt til seriekampen om Hallingdal og Jevnaker her på DBC Hallingmo Arena. Ja, det er det. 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 Ja, det er det.
Kan vi lese opp lagoppstillingen til Jevnaker. Nummer 1, Andreas Varsø. 3, Jørgen Røste Kristiansen. 4, Fredrik Prestgaard. 6, Jaran Jørgensen. 7, Kjetil Byfoglin. 9, Romero Jute Joni. 11, Melin Vetten. 12, Alexander Tønnesen Gullbrandsen. 13, Sivert Olin. 14, Emil Olsen Alfredsson. 17, Andreas Venda. 21, Espen Å. Årdalen. 23, Espen Lindberg Bensen. 29, Kristian Svalestuen Pippo. 67, Bendik Svensbråten. Og 99, Martin B. Lafton. Hallingdals lag, nummer 1 og i mål, Jarle Elvenes Danes. Nummer 4, Sondre Hole Dokken som er kaptein. 15, Mikkel Storeskar. 16, Linus Hedlund. 39, Anders Mastrup. Nummer 8, Kyrre Lerøy Satøen. 9, Simen Andreas Renslo. 10, Abdelkafi Nuradin Ahmed. 33, Jørgen Heslaberge. 56, Markus Thorberg. Og 20, Alfred Skriven. På benken, 12, Marius Lerberg. 17, Paul Olav Brevig. 32, Ole Kato Haugen. 42, Mohammed Ibrahim Alcabra. 48, Tobias Grangård. 50, Torleif Rullestad. Og 72, Ahmed Nuradin Ahmed. Hoveddommer i kveldens kamp er Kristoffer Helgerud fra Lier IL. Assistentdommer 1, Hans Egil Dronsund fra Vikersund IF. Og assistentdommer 2, Emil Huse Oppsal fra Lillehammer fotballklubb. Så minner jeg om at det er åpen kiosk. Åpen kiosk der du får kjøpt vafla, kaffe, istre. Og du kan også betale med M-cash. Altså ikke Johnny Cash, men M-cash. Med mobilen. Thank you.
Bra, Markus! Oh,
Sponsorer til HFK da EK Energi, hovedsponsoren, DBC, Regionrådet Hallingdal, Hallingdal Kraftnett, Hemsedal Energi, Hallingdøren, Gjensidig Hallingdal, Sparebanken Hallingdal, Valdres og Intersport. Andre sponsorer, Østekveikje Energi, Hallingplass, Bama og Link Bingo. Delsponsorer, Gol Bakeri, Retur av Valhall, Gol Campingsenter, Appartement AS, Interoptik, Optiker, Ness og Osep, Høyfjellshotell. Jojo! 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 Joj
Noen av spillerne er også personlige sponsorer, som Kyrre Lerøy Satøen, Sondre Ole Dokken og Marius Lerberg har Off-Piste Lounge. Så har da E-Postavisen som sponsor Anders Mastrup. Purusmaskin sponsor Mikkel Storeskar. Og Nesbyen Kro sponsor Markus Thorberg. Come on.
Da tok bortelaget Jevnaker ledelsen 1-0. Målskårer nummer 11, Merlin Vetter. Come on, come on!
Kom igjen!
Går det damo på vår mann? Jeg er en makkloss her, det er dette. Kom igjen da, litt opp nå! Kom igjen, Hallingdal! Og det lønner seg å gå bort i kiosken før pausa, så det slipper han køen i kiosken. For der står det to damer og bare venter på å få solgt det de har laget til. Der kom utligningen, 1-1. Da er det noen som sier at det var Markus Thorberg som skåret målet. Oh,
Minne HFK-spillerne om at også i kveld blir det utdelt en DBC bestemannspris. Og så beste HFK-spiller i kveld vil få da en DBC bestemannspris. Det var mye tid.
Tre blås i fløyta, det betyr pause. Vi drar i gang litt til jule. Ja, men det blir alle. Ja.
Hallan i handa, Linus. Det der kommer ut til å finne.
Nei, men det var det han sa. Nå håpet jeg at jeg kunne melde om et mål, men det var skudd utenfor ansvaret fort. Eine. Nei, ja, det var mer til det.
Da gikk Jevnaker opp til 2-1. Skårer nummer 9. Johnny Uti Romero.
Romero Jute Jonny. Det er noen som er spesielt.
Så begynner vi om kommende kamp her. Søndag den 19. så skal damene til HFK ut i kamp. Damene de kjemper om opprykk, det ligger da på andre plass. Og onsdag 22. så er det da cupkamp for juniorer. HFK mot Mjøndalen. Thank you.
ganske god, så de er det vanskelig å slå. Ja. Ja, da skal du klare det. Alle liksom dekker opp stia. Det var 3-1 til Jevnaker. Så gratulerer vi Slovakia. Som kjent så Slovakia slo Russland 2-1 i EM i Frankrike i dag. Og det vil jeg glede vår store diktarøvding Bjørn Stjerne Bjørnson, som hadde et godt forhold til Slovakia. Perfect.
Men! Jeg kjenner opp til A4 igjen, da.
Vi går hele veien! Vi går hele veien! Vi går hele veien!
Det står og ser et sånn halvt sekund på landet. Nå har ikke noe her å si. Så har en jury kåret dagens HFK-spiller, og som får da DBC bestemannspris. Prisen går til nummer 10, Abdulkafi Nuradin Ahmed. Dagens publikumstall, svært lite. Men vi håper det kommer flere søndag, den 19. for å se damelaget spille. Og den 22. HFK's junior cupkamp mot Mjøndalen. Det regner i dag, og det bra for HFK's generalsponsor, EK Energi. Da takker vi dommere HFK og Jevnaker for kampen.
Gratulerer Jevnaker med 3-1 seier og ønsker deg god tur hjem. Vi takker da kampvert, publikum og ikke minst kioskdame.